Skal du ha med tre spillere fra Brann på ditt fantasy-lag, er det to ganske så klare kandidater. Hvem den tredje er, krever litt mer forarbeid. Det skal vi finne ut av nå. Den første Brann-spilleren som vi helt klart må ha med på laget, det er Fredrik Haugen. Han koster 10 millioner, spiller på midtbanen, og fikk 149 poeng i fjor. Med nysignert kontrakt kommer han til å være toppmotivert til å levere en supersesong for Brann. Og hvis vi ser på fjorårets sesong igjen, 5 mål og 11 målgivende, så ønsker han å toppe det i år igjen med å levere enda flere mål og enda flere målgivende. Så at en spiller du helt klart ønsker å ha med på laget. Skal vi da ha med Gilly Rolandsson, som hadde hele 117 poeng i fjor? Han leverte 4 målgivende og 4 mål. Var oppført som forsvarsspiller, er fremdeles det. Kan fort spille på vingen, venstrevingen, og det er vel der han er mest aktuell for som en startplass mot Ranheim. Men det er for usikkert. Vi vet ikke om han starter. Han er ikke fast på laget. Selv om han hadde 2 målgivende i vinter, så er det for usikkert. Derfor velger jeg ikke å ta med Gilly Rolandsson. Derimot tar vi med oss Gilbert Komsun, nykommeren fra Sogndal, som i fjor fikk hele 116 poeng, 7 mål og 4 målgivende. Koster nå 8,5, en økning fra i fjor, men spiller på et bedre lag enn det han gjorde i fjor. Og det er grunn til å tro at han kan øke de tallene fra i fjor, fra 7 mål, kanskje han kan nærme seg 10. 4 målgivende, der kan han fort og doble det antallet med spill for Brann. Så det er en spiller som man fort vil ha med på sitt lag. Blir det både Haugen og Komsun på laget ditt, så har du brukt 18,5 millioner allerede. Det velger jeg å gjøre. Hvem er så den tredje Brann-spilleren som jeg skal ha med på laget mitt? Vil jeg ha med Vito Wormgård, som hadde 106 poeng i fjor? Han er litt skadet nå. Jeg ser at han er usikker til kampen mot Ranheim. Han har en verdi på 5,5 millioner. Han tok straffen til Brann i fjor. Jeg tror Brann kommer til å få flere straffer i år. Hadde han vært helt skadefri og helt klar for kamp, så hadde jeg tatt han med. Men det er ikke han. Så, hva med Kristoffer Barmen? Han har nok hatt litt skadetrøbbel nå. Hvis ikke, så tror jeg han hadde gått rett inn på laget. Jeg er ikke 100% sikker på at han nødvendigvis starter mot Ranheim. Det kan godt være. Men han er nok ikke i 100% form, så jeg velger å la han ikke få plass på laget mitt til å begynne med. Kristiansen, god i fjor, 95 poeng, koster 5,5, hadde ett mål og ett målgivende i fjor, får ikke mye gullkort, får ikke dermed ikke så mye trekk for det. Er nok en spiller som jeg tror Lars-Arne kommer til å bruke, selv om han er i sitt siste kontraktsår. Jeg tar sjansen på han. Vi vet hva vi får, og derfor tar jeg han. Acosta, hvorfor tar ikke han? Han får litt for mye gule kort. Skårer en gang iblant. Men ja, får litt for mye gule kort. Kan også måtte stå over noen kamper på grunn av skade. Vega er skadet. Helten Nilsen får for mange gule kort. Bråten er skadet. Henrik Kjelsrud Johansen er ny. Og vi må regne med at Steffen Lie Skålevik starter. Han har vært veldig bra. Men hvis han ikke får det til i begynnelsen, så blir han nok fort byttet ut. Og det blir nok en del rotasjon uansett mellom de spissene. Derfor tar jeg ikke han med. Tjeneste kunne vi fint ha tatt i stedet for Ruben. De har cirka samme kamp assist og mål givende her, og på et bedre lag så vil nok han også få rent på bur ganske bra snitt på det, og få cirka samme poeng som Ruben. Så det er hip som opp om å velge Tjeneste eller Ruben, tror jeg. Ingen av de kommer til å ha så mange mål eller assist denne sesongen. Klue altså er å velge noen som er fast på laget, derfor er ikke Skånes eller Larsen eller Ari Jonsson eller Grønner eller Karadas eller Marengo gode kandidater enda. Grønner kommer nok muligens til å starte mot Ranheim, men hvis Vito og Acosta er skadefri, så er de rett inn på laget.
Hva med nye keeperen til Brann? En spennende type, koster 5,5. Litt for ukjent kort foreløpig, men etter hvert så kan han bli en veldig spennende spiller å ha med på laget. Det er tross alt 8% som har valgt det. Det er sikkert stort sett Brann-fans. Han kan bli veldig bra å ha, men jeg begynner med Ruben. Mulig jeg bytter til Samuel etter hvert. Så Fredrik Haugen, Komson og Ruben er de Brann-spillerne jeg starter med. Hvilke Brann-spillere starter du med? Legg gjerne igjen en kommentar. Få en tommel opp hvis du likte videoen, og husk å abonner på kanalen, så snakkes vi.